Da var vi inne på 3-5 begge to. Men nå er alle før. Sebastian, hør mobla. Andre forsøk, 9-65. Ikke kaller han, Jim. Så kaller han skrevet av denne videoen. Var det noe sikkert å oppstarte av denne videoen? Så, Jim. Da kan jeg ganske. Og kommer igjen. Aske. Han klar! Vi hjelper! Kom igjen! Vi får se hvor lenge det er den! Forløpig! Da tar vi klokken! Klokken! Vi vil alltid gå over, Christian! Kom her igjen! 4-65! Andre forsøk! দর্শক গ্যালারিতে বসে রয়েছে সো খেলাটা উপভোগ করতে চাই আর সিটিতে আজকের খেলা জান Dette de lokale hoppene som hopper. Vi har sett fantastiske hopp allerede. Perser blitt satt. Barriere blitt brukt. Listen ligger nå på 4 meter og 65 centimeter. Det Christian Wiik Pettersen som skal hoppe. Sebastian Hovland har allerede gått over og satt i arena-rekord. Vi har to mann i teltet som dere ikke har fått møtt enda, men vi skal møtes. Han vil seg å hoppe stavhopp. Han blir trøtt. Sebastian, det ble litt høyt, men du har neste hopp, før vi flytter listen. Keller, don't show. Dette er Stavhopp i Vest. Hei, Bjørn Challenge. Vi takker Stavhopp i Vest. Vi takker mye for oss. Det er en tid, en tid av det. Det
Thank you.